Rockefeller farger og flott å se. Så det. Her nede er det flott klang, da. Mellom bakker og berg ut med havet, heve nordmannen fenge sin heim. Da har vi fått sunge ned i konsertsalen ned i Olavsgruva. Der opp. Her transportdelen, over hauder, der har vi da selve gruva, og her henger da faktisk kjettingene fra Tirpitz, slagskipet Tirpitz, som har plukket hit etter krigen. Nyberg-gruva, da må vi opp et himla bratt på den veien.